Så I 2012 tenkte vi at vi må prøve et nytt forsøk, så vi har fått æren av å få med oss Ingrid og Amanda, som står her I en flotte fallforløpsdag, som har hjulpet oss å synge. Og vi har laget en ny versjon. Her kommer Likelund Remake 2012. Forhandlingene klar, dere som må komme Hvordan forventes at rekrutteringen blir Når lønnsforskjellene så svære og dem svir Sats for kvalitet, det da det blir bra Vi arbeidsfolkene når vi vil ha Kraven like lønn Økningslønn En lønn å leve av Og ikke å le av Like lønn Økningslønn En lønn å leve av Og ikke KS, har du enda ikke skjønt det minste lønn Og like lønn det vi ønsker, ikke noe kopi 2010 Vi kräver, vi kräver, vi kräver